Ja, nu ska vi gå över fra det Nina snakket om som har varit lite sån need to know. Man må, eller hvis man ønsker å følge med litt på sykdommen, så må man vite en del av de tingene som på Nina snakket om nu. Det som kommer nu mer sånn nice to know. Det så morsomt å høre om hva som skjer. Så har det en relevans for enkeltpasienter av og til. Så mange som mulig, egentlig. Men mye av dette også litt fram I tid. Så siden dette litt sånn nice to know, og kanskje ikke alt jeg skal si så essensielt, og en del av de slidene også litt tung, det litt sånn fra forskningspresentasjoner og sånn. Så det bare avbryt å spørre om hva man vil underveis. Vi trenger ikke å holde oss til agendaen. Hvis vi ikke har kommet gjennom slidene når timen gått, så bare hopper vi over det siste. Det ikke så veldig mye viktig der, egentlig. Det I hvert fall ikke noe viktigere enn på en andre ting vi kan snakke om. Så bare spør underveis. Det ble jo drevet en god del myelomatoseforskning på US litt tilbake. Men når vi startet det senter, så var det på en måte, det hadde vært sammenslått Rikshospitalet og Ullevål. Alt dette hadde egentlig foregått på Ullevål, og da lå det litt nede. Så da startet vi dette senteret, og har siden sett at på en måte antall, det vi måler dette I, vi forsøker å følge med hvor mange pasienter som inkludert, og dette per år, pasienter vi inkludert I kliniske studier. Den grønne selvfølgelig I år da, som ikke helt ferdig enda, men vi har allerede passert antallet vi hadde I fjor. Så dette øker fortsatt, og vi på en måte veldig fornøyde med det. Det blir et stort senter etter hvert. Skal ha vist et bilde til slutt av de fleste av de som jobber der. Inkludert nesten 400 pasienter I kliniske studier siden dette prosjektet begynte. Vært med I mange studier. 24 studier tror jeg har vært med I og inkludert pasienter, så det mange flere som er på gang. Og dette gjør at vi blant de største I Europa. Det finnes de største I Norden på dette. Og I Norge vi størst på kreft. Det ingen andre kreftsykdommer som har så mange pasienter I studier som myelomatose. Så dere på første plass I Norge med tanke på dette. Dette fra hvilket sykehus de kommer. Alle kan jo sende pasienter til oss. I Helse Sør-Øst så vi jo veldig aktivt med å rekruttere pasienter. Det selvfølgelig, som dere vet, så veldig mye av behandlingen jo kontinuerlig. Den på en måte, du starter behandlingen, så går du på behandlingen til den ikke virker lenger, eller til man ikke tåler den lenger. Og hvis du da bor I andre byer, I hvert fall utenfor Helse Sør-Øst, uten helseekspressen, så det tungvint. Men vi har pasienter som går I studiet hos oss både fra Bergen, der vi har hatt tre stykker fra Bergen, eller har to av de fortsatt, og har hatt en fra Bodø som har flyttet opp og ned. Men det ikke mange. De fleste kommer selvfølgelig fra Helse Sør-Øst. Men det ganske stor forskjell på hvor de kommer fra. Så den venstre grafen her viser en linje per sykehus. Det antall pasienter. Det jo litt sånn urettferdig, fordi alle sykehus har jo ikke like mange pasienter. Men den til høyre, den justert for hvor mange pasienter som I den helseregionen. Så det liksom hvor mange har du sendt hit I forhold til hvor stor populasjon har du. Og da det litt en del å hente på flere sykehus, tenker jeg da. Så noen sykehus veldig flinke, send alle de kan. Andre gjør det ikke I like stor grad. Det som litt interessant hvis dere ser på den grønne grafen her, lysegrønne, så ser dere at de fleste sykehus har en relativt sånn linær kurve. Det går sånn jevnt og trutt oppover I den takten de nå har. Mens den lysegrønne, det skjer nå her I januar 2018, så plutselig så doblet den seg. Så går den dobbelt så fort oppover. Så skjedde noe veldig rart der. Dette våre sykehus, OUS. De pasienter som vår lokalpopulasjon, som en populasjon på 300 000 eller sånt. Det som var da, vi tenkte at vi mange som behandler myelomatose på dette sykehuset, så tenkte vi at kanskje vi skal ha et møte en gang I uka, og sørge for at vi kanskje behandler likt, at vi diskuterer alle I plenum, I stedet for at alle bestemmer selv på sitt eget kontor hva de skal gjøre. Det var tanken. Skulle vi ha liksom øke kvaliteten, sørge for at alle tenkte på samme måte. At vi tenkte at det var lurt. Så var det egentlig ganske overraskende for oss at det viste seg at da doblet vår inklusjon I studiet seg.
Så det vil si, selv på vårt eget sykehus, da vi da I 3 år hadde mas om å få pasienter I studiet, så mistet vi halvparten av pasienter vi kunne ha I kliniske studier. Og dette illustrerer hvorfor mange andre sykehus ikke like flinke, fordi de har ikke på en måte de har ikke laget et system for å, at alle får de samme diskusjonene, alle får de samme mulighetene. Det blir litt sånn tilfellighet til hvilket, hvem man møter på kontoret. Så det prøver jeg å oppfordre alle sykehus til å gjøre. Ha et ukentlig møte der man diskuterer alle pasienter som skal behandles, med myelomatose og gjerne med andre sykdommer også, og ha noen der som tenker på studiet. For da trenger ikke hver enkelt lege alltid å huske på det. Da kan det være nok at en leder møter og tenker på dette. Så man har jo på en måte sykehus som ligger veldig nært. Du har for eksempel AUS her, som på en tredje, fjerdedel av Bærum I forhold til inklusjon. Og det cirka like langt unna. Så jeg tror det mye mer å hente. Vi kan ha mange flere pasienter I studier I Norge, tror jeg. Men det så. Dette de studiene vi har åpen akkurat nå. Da har vi alltid hatt et mål om å ha studier for nydiagnostiserte, og så litt sånne andre kategorier, og så for tilbakefall. Akkurat nå vi på en måte på et lavpunkt, litt sånn tilfeldig, tror jeg, I antall tilbakefallstudier. Veldig lite tilbakefallstudier akkurat nå. Bare én, faktisk. Vi har hatt noen flere I høst, men de har vært stengt nå. En sånn studie tar jo gjerne mange år å sette opp. Minst et år på industristudier, fra vi hører om de og blir spurt om vi skal være med og sånt. Mens akademiske studier, de som vi lager selv, tar jo mange år. Og så starter inklusjonsperioden og sender over I løpet av noen måneder. Kanskje et halvår, kanskje et år. Men industristudier ofte halvt år eller, og litt lenger, kanskje. Så du skal ha veldig mange studier på gang hele tiden for å klare å dekke opp, sånn som vi egentlig ønsker, at det alltid mange... Eller, at det alltid studier tilgjengelig for alle pasienter som målet. Og vi ikke I nærheten av det nå I det hele tatt. Men som jeg skal vise, det veldig masse tilbakefallstudier på gang. Så jeg tror dette kommer til å bedre seg... Hvis vi heldig så bedre seg allerede denne uka. I hvert fall litt. Hvis vi uheldige, så tar det litt lengre tid. Jeg skal si kort litt om noen av disse, eller litt om alle og litt mer om noen. Vi har to studier som de to øverste, det litt liten skrift her da, men det ene som heter IRD-studien, kaller vi den, eller NMSG 2513, det jo ikke noe morsomme navn å gå og huske. Perseus, som et stjernetegn, jo litt lettere å huske, selv om det ikke et sånn kjempekjent stjernetegn. Begge de to ganske like studier. De førstelinjebehandling for de unge. Unge definert som de som får tilbud om høydose. Og der det riktig som sagt at det en slags aldersgrense på 70, men den ikke strikt, så hvis det noen veldig spreke over 70 som veldig motivert for det, så gjør vi regelmessig noen over 70 også. Men som dere vet, for de pasientene så opplegget I dag, det velkedrevlimidexmetason, induksjonssykluset, og så det høydosen, Og så likte vi å gi vedlikehold I stund, men så sa staten at det var for dyrt. Så det gjør vi ikke nå lenger. Så der har vi på en måte egentlig ikke noe mer helt standardbehandling etterpå. Men vi har begynt å gi det vi kaller konsolidering til en del pasienter. Det vil si at man bare gir flere av disse syklusene. Det man gir før høydose, gir man litt flere etterpå. For det føles litt sånn dumt å ikke gi noe mer, når vi vet at mer behandling gir bedre resultater. Så det standarden på en måte. Og det her to studier som på en måte varianter av den standarden. Den første at man bytter ut Velked med Ixazomib. Ixazomib veldig likt medikament som Velked, eller Velcade, for de som sier det. Bare at det en tablett I stedet. Så en stor fordel med studien at du får brukt en tablettbehandling I stedet for en sprøyta. Det gir ikke like mye neuropati som ble nevnt her. Så dette ikke noe randomisert studie. Dette en utforskning av dette regimet. Så Ixazomib og Midex, og så transplantasjon som vanlig, og så konsolidering, som standard I alle studier, og I de fleste land også, vi, som sagt, begynte å innføre det I Norge. Og ved likehold. Så det med I studien, så får du vedlikeholdsbehandling, som vi vet gunstig, som nok gir et par års ekstra overlevelse. I tillegg så det sånn at hvis du er høyrisikopasient, så...
får du dobbelt vedlikehold. Du får både Revlimid og Ixazomib, hvis man tåler det godt. Perseus en annen som... den randomiserte studien der kontrollarmen standard, altså VRD, transplantasjon, konsolidering ved likehold, mens de som får intervensjoner, de som blodtrekkes til noe mer, får daratumab I tillegg. Så får de altså fire medikamenter I startfasen, som kan være litt tøft for noen. Også her får alle vedlikeholdsbehandling, så det en gunstig ting med å være med I studien. Denne tror jeg nå stoppet. Vi fikk 9 pasienter inn der, Vi har en på venteliste nu og venter på det endelige beskjeden om at den faktisk helt stoppet. Det litt uklart. Så har vi en studie som mange har vært med på. Har 87 pasienter I den studien. Someta 2 år versus 4 år. Man skal finne ut om det bedre med 4 år enn det som standard som 2. Og så har vi 3 studier. Jeg skal nevne litt mer. Som litt morsom. Og litt annerledes. Den ene, første, en PET-studie. Vet dere hva PET Har dere snakket om det I dag? Nei. PET en røntgenundersøkelse som injiserer et radioaktivt sukkerstoff som tas opp I celler som bruker sukker og som har denne transporten. Da. Og kreftceller bruker mye sukker, og oftest har de denne transporten som tar opp dette sukkermolekylet. Så da kan du se på et bilde at det lyser opp i disse feltene. Og dette ganske uselektivt. Altså sukker jo... Alle celler bruker sukker, og hjernen bruker masse sukker, og det skilles ut I nyrene og så videre. Men hos mange myelomatosepasienter så dette et godt bilde på sykdommen. Og da kan du se, ikke bare sånn, så M-komponenten som sånn totalbilde, men du kan se flekkvis sykdom her og der. Men så det en god del pasienter med myelomatose som ikke lyser opp på PET. Minst 10% ved diagnose, og senere enda flere. Som, selv om de har myelomatose, så ser man ingenting. Så vi har et prosjekt der, så det en pasient med nydiagnostisert myelomatose. Dette her helt negativt. Det altså, det man ser her at det masse sukker I hjernen, og så ser man at det masse I tarmen. Og så det ingenting I selve kroppen. Du ser bare konturen av skjelettet. Mens vi har en ny PET-metode som vi håper å få gjennomslag for globalt, som som man ser her. Her ser man at det som flekkviser myelomatoseklumper rundt omkring, masse steder, gjennomsatt I virvelsøyler, I bekken og I lårbeinet, masse flekker I hodet. Dette samme pasienten. Sånn at det på en måte helt tydelig at den teknologien kan gjøre noe som ikke den standarden kan gjøre. Så det litt morsomt. Denne ideen faktisk som kommer fra, jeg skal ikke gå inn på detaljene, men ideen kommer fra hun som vår PET-samarbeidspartner, som driver med PET for myelomatose på Rikshospitalet. Dette også en litt annerledes studie. For de som har gjort høydose, så vet dere at det en god del som får sånne munnslimhinnebetennelse etter høydosen. Og for å unngå det, så det mange som tygger isbiter underveis. Da senker temperaturen I munnen seg, og så blir det mindre blod, og dermed mindre cellegift dit. Gjør det under denne cellegiftprosedyren, og så blir det mindre denne mykositten, som det heter. Men så det noen som har funnet på en annen metode. Så det her et slags plastgreie som du setter inn I munnen, som du har der noen timer mens du får denne cellegiften. Der sirkulerer det kjølig vann. Ikke iskaldt, men sånn 8 graders vann. Og da ser man resultatet her. Det her temperaturen I ansiktet. Den nederste en som tygger isbiter, og det her en som bruker det der. I tillegg så det nok mindre ubehagelig enn å tygge isbiter. Så vi har en loddtrekningsstudie der vi prøver denne metoden mot denne. Da. Det litt annerledes enn det vi ellers driver med. Og så den tredje som jeg skulle nevne, som en god del kanskje har hørt om, fordi vi har spurt mange pasienter om dette, det CONPET-studien, som ikke en studie som vi startet når pasienten har behandlingstegnende sykdom, men vi startet når man har vært behandlet. Så etter høydosebehandling, så hvis man da har en god respons, det vi kaller en VGPR, altså du har en veldig stor reduksjon av sykdommen, så gjør vi en PET, som vi akkurat så. Hvis den PET-en positiv, så det, hvis du PET-positiv, det lyser opp feltet etter at du har fått behandling, så det et dårlig prognostisk tegn. I hvert fall dårligere enn å ikke ha det. Så de som da PET-positiv, de har en dårlig prognose, så de prøver vi å gjøre noe med.
De får fire sykluser med carfilzomib og revlimid dexmedetasone. Og så gjør vi en ny PET og ser om det har blitt bedre eller blitt borte. Så det en studie vi midt inne I. Og denne studien kommer fra oss. Første studien vi har laget selv. Men vi har også med sentra fra Danmark, fra Bergen og snart fra Portugal I tillegg. I tillegg så har vi en studie for plasmacelleleukemi, som en slags veldig sjelden, ekstremt aggressiv variant av myelmatose. Der har vi, den såpass sjelden at det fire-fem nye I året I Norge totalt sett, I alle aldre. Så det ganske få vi klarer å få tak I. Vi har hatt studiene åpne I to år og fått inn tre pasienter, og to av dem med veldig godt resultat, som fortsatt I studien. Og så har vi denne tilbakefallsstudien, der man sammenligner pomalidomid, imnovid, som en standardbehandling, med melflufen, som et helt nytt medikament, ny type cellgift, som man får intravenøst I en sånn sentralvenøs kateter under huden. Så jeg skal vise noe data fra den hvis vi kommer så langt. Men dessverre den eneste studien vi har per I dag. Så, dette det vi har på gang. Og der det masse spennende. Og det litt vanskelig å gi et fullverdig innblikk I dette her. Så dette må bli litt sånn på at det var artig å ha hørt at det foregår en del. Og så får de som mer inne fra før, kanskje få med seg litt mer, så får dere bare spørre om hva dere vil. Det ikke noen som har spurt om noe enda. Nei. Vi har jo denne tilstand som heter ulmende myelmatose, som jeg begynte å kalle det, som vi før kalte asymptomatisk, men vi behandler jo nå asymptomatisk myelmatose, altså myelmatose uten symptomer også. Så jeg synes det litt rart. Engelsk kaller det smoldering, som betyr ulmende. Vi har hatt to studier. Nei, vi har hatt en studie der vi fikk inn ganske mange pasienter med sånn høy risiko asymptomatisk myelmatose. Så fikk daratumab, lottruket til daratumab eller ingenting. Altså daratumab behandling eller at det bare ble observert sånn som det ellers ville gjort. Vi behandlet jo ikke dette på en måte per I dag. Men nå har vi to studier til på gang med denne. Og den øverste der man skal gi carfilzomib og lenalidomid og dexametason. Altså en behandling som I dag godkjent som tilbakefallsbehandling I Norge, sånn markedsført, men det for dyrt, så vi bruker det ikke. Eller får ikke lov å bruke det. Det skal prøves mot lenalidomid og dexametason. Så her bruker man faktisk lenalidomid eller revlimid som kontrollarm I en situasjon der vi egentlig ikke bruker revlimid I rutinepraksis. Men man forventer at det kommer til å etablere seg. Det nå to studier som har vist nytte av å gi lenalidomid, eller revlimid som det heter, til disse pasienter med høy risiko ulmende myelmatose. En med overlevelsesgevinst og en med forløpig bare progresjonsfri overlevelsesgevinst. Så mange anser det som en slags standard. Så begge studiene vi gjør på denne populasjonen, Ja, det kan jeg si det hvert øyeblikk. Godt spørsmål. Men som dere ser, begge disse studiene har lenalidomid dex som kontrollarm, og så har de lagt til enten carfilzomib eller isatuximab, som på en måte et veldig likt medikament som daratumumab, som på vei inn på markedet. Så hvis jeg først skal... Dette her en studie som kom på ASCO, som det heter, amerikanske onkologikonferansen på våren, som viser at i de med høy risiko ulmende myelmatose, så det veldig mange flere som får progresjon til reell myelmatose I løpet av de første tre årene, hvis de bare får observasjon, versus de som får lenalidomid. Det ikke klart noe tall på direkte overlevelse, men dette progresjon til myelmatose, som man jo tenker kanskje ikke gunstig. Grunnen til at man har valgt akkurat carfilzomib og revlimid eller carfilzomib som tillegger lisatuximab jo selvfølgelig de firmaene som har valgt å gjøre disse studiene men her på en måte dataen fra carfilzomib revlimid dexmedetason mot revlimid dexmedetason I pasienter med tilbakefall som gir en betydelig bedre progresjonsfri overlevelse og her isatuximab det samme, det med pomdex da
ikke med revlimid, men det tilsvarende prinsipp da. Så man tror at det blir en bedre behandling. Så gjenstår det å se hvordan det blir I de som har ulmende myelomatose. Dette kriteriene I denne studien. Du spør, hva høy risiko ulmende myelomatose? Det ingen konsensus om det. Det med disse to så har vi gjort tre studier. Det også gjort en to-tre andre på høy risiko ulmende myelomatose. Det fortsatt ingen studier som har brukt de samme kriteriene for å definere høy risiko. Sånn at man vet mange ting som gir en høyere risiko for progresjon, men man har ikke blitt enige om hva skal man bruke som standard. Det denne studien gjør, dette en akademisk studie som Nederland, USA og Norge, der man ser på, det to måter å definere som høy risiko på. Asymptomatiske utgangspunkt jo at du har 10% myelomatose, eller 10% plasmaceller. Det kan også være med høyden på M-komponenten. Det gikk du kanskje, fortalte du om det, Nina? Nei. Men for å være høy risiko her, så må du enten så må du fylle disse tre, det vil si at du har både over 10% plasmaceller I benmargen, og over 30 gram per liter M-komponent, og lett kjederatio over 8. Altså at kappa over lambda, del på lambda blir over 8, eller lambda over kappa. Enten det, eller så må du fylle Mayo-klinikken en amerikansk klinikk, PTMA-kriterier, som spanske kriterier, de har vært veldig aktive på denne typen studier. Og da må du ha en immunoparese av en av to immunglobuliner. Og hva betyr det? Det betyr at hvis du har en IgG-sykdom, så må enten IgA eller IgM være lav under normalområdet. Så du må ha undertrykt immunsystem, det tegn på. Hvis du har en IgA-sykdom, så må enten IgM eller IgG være undertrykt. Dårlig immunsystem, og så videre. Så det det ene poenget, og det andre at vi må ha en, når vi gjør en flow-cytometri, som en litt avansert undersøkelse for å se på kreftcellene, så må de være unormal, etter en viss definisjon. Så det litt sånn komplekst. Man kan ikke bare se I sin egen journal på sykehus og si at jeg går inn I denne studien. Du kan det for så vidt på de kriteriene her, men for å fylle de her, så vi nødt til å gjøre en egen undersøkelse, hvis du har den immunoparesen. Og her gjør man da... Lenalidomid, dexamethason I den ene armen, og carfilzomib I tillegg I den andre armen. Så får de 9 sykluser først, og så får de I tillegg, begge armene får 2 år med lenalidomid etterpå, så stopper man. Så forskjellen her versus førstelinjebehandling, som på ubestemt tid, så dette tanken å bli kvitt myelomatosen, eller I hvert fall slå den så mye tilbake at den kanskje ikke kommer I mange av pasientene. Og da stopper man behandling, for man skal ikke gå og behandles resten av livet på grunn av dette. Det høste stamceller underveis, som forsikrer skylder til for man trenger en høy dose senere. Så det den ene studien. Den andre skal jeg ikke gå inn på. Den litt lenger frem I tid. Men den her så nært I tid at jeg må nesten spørre Sylvie om den har den åpnet siden sist vi snakket. Nei. Men vi ventet bare på medisin I postkassa. Når den kommer, så studien åpen. Ellers alt ferdig. Så det en av de studiene som kommer til å åpne. Umiddelbart. Så har vi tre nye førstelinjestudier på gang. Den Perseus jo, som jeg sa, nesten slutt. Den andre med Ixazomib, den kommer til å gå en liten stund til. Men vi har tre til på gang. Ingen av de kommer til å åpne I år. De to første kommer til å åpne neste år, og den siste kommer ikke til å åpne før året etter det igjen. Så dette for så vidt, vil dekke opp tida fremover. Det første som vi sa I sted, så VRD, standard, det vi gjør til alle pasientene. Og så vil de da sammenligne det I den studien her med KRD, altså carfilzomib-revlimid-dex, samme som var I den studien nettopp viste på ulmende myelomatose. Så kan man se da om carfilzomib bedre enn Velcade I denne settingen. Den har vist seg bedre ved tilbakefall. Vi vet ikke ved på en måte I første linjebehandling, samme revlimid. Så det skal man se på. Tror vi at den kommer til å være bedre? Det vet vi jo ikke, men vi har noen data. Det finnes et stort globalt register som en del land legger inn sine data I. Der kan man følge en del data. Det heter Kompass med to M-er da, for multiple myeloma selvfølgelig.
Der har de sammenlignet alle pasienter I en periode som har fått KRD med de som har fått VRD. Altså karfreximib mot velkret, mot standarden. Og da ser man at dette event-free survival, det vil si de pasienter som ikke har fått progresjon eller død. Og en ting til, jeg usikker helt. Dette for de som har fått transplantasjon, da KRD såpass mye bedre, og som de som ikke har fått transplantasjon, så KRD enda mye bedre. Dette ikke en randomisert studie, så man trenger å gjøre det en ordentlig studie for å vise at dette faktisk stemmer, men det tyder på at KRD kan være et bedre regime. Så den studien håper vi å åpne I løpet av neste år, men det en akademisk studie som der det har gått litt tregt, og vi venter på samarbeidspartnere som skal gjøre litt sånn formell jobb før vi kan starte opp. Den andre på en måte en studie som på en måte som forutsetter at den første går bra, at når denne studien ferdig, så KRD blitt en standard. For den skal samle inn KRD som standard med isatuximab pluss KRD. Denne studien, det en sånn studie som kan finne på å ende opp I den situasjonen at ja, det flott dere viste at isatuximab KRD bedre enn KRD, men siden KRD ikke noe standard, så hjelper ikke det noen ting. Det kan godt hen. Så de gambler litt på at det ikke skal skje da. Men den studien håper vi å starte I vår. Det også en akademisk studie, men med et litt større apparat bak da. Det neste der, jeg husker aldri hva det heter. Det et sånn langt navn. Belantamab mafodotin heter den. Den skal vi da, den som står under der, den skal vi da prøves mot VRD. Den betrakter fortsatt VRD som standard, og skal legge til dette medikamentet her. Denne studien kommer ikke til å åpne før 2021 til og med, så det litt, skulle stått 2021 der oppe også. Men det bare den jeg vet om som blir 2021. Den et veldig, veldig spennende produkt. Det som der, det et antistoff. Antistoff jo et protein som kan kjenne igjen ting. Og så har det antistoffet med seg en cellegift. Så den tar cellegiften rett til kreftcellen. Det det ingen andre medikamenter I myelmatose som gjør på den måten. Så og dette har man da gitt til pasienter med, som behandlet med masse linjer med myelmatosebehandling. Og da, det som standard, som også har skrevet dere siden, vi stort sett fornøyde når de gir medikamenter som, til pasienter som har fått på en måte, alt fra før, så man stort sett fornøyd med, og hvis de får en sånn 20-30% responsrate, altså 20-30% får effekt, så man stort sett, dette her ganske bra. Dette et bra medikament, fordi det virker så bra når de har fått alt annet. Hvis vi tar det tidligere inn I linjen, så kanskje det blir enda bedre. Så det har ofte vært sånn terskel rundt 20% der. Men den her 60%. Så det ekstremt høyt. 60%, og tenker man, og 60%, ikke bare de som responderer litt, men de som responderer med minst 50% reduksjon I sykdommen. Så her det som kalles på fint et waterfall-plott. Ser ut som en slags foss, tror, synes noen. som viser M-komponenten. Her en M-komponent som har den gråe her. Fra, ikke M-komponenten opp 175%. Mens de som her borte, her M-komponenten gått ned 100% av det vi kan måle. Og så dere ser at over halvparten av pasientene har jo nesten ikke en M-komponent igjen, og så har du noen få pasienter som har en sånn partiell respons. Tilsammen 60%. Dette uvanlig, uvanlig godt. Et lite problem at en del av disse pasientene får dårligere syn, og da må de stoppe, så kommer synet tilbake. Men det både litt upraktisk og litt... dumt å ikke kunne fortsette på det. Det det store problemet med dette her. Så hvor stort problem vet vi ikke før vi har prøvd I et større andel folk. Du ser ikke mange folk her. Det en stripe per pasient. Ikke sant? Men det har vært problemer med folk som ikke kan kjøre bil og lese plutselig, og da må vi slutte med det. Og så det litt kjedelig. Men for de som det ikke skjer på, så virker det veldig godt. Melflufen et medikament vi har brukt en god del. Vi har 20 pasienter I en melflufen-studie, om ikke mer. Der halvparten har fått melflufen. Det et slags melfolan-lignende stoff, gammeldags cellegift, men som lagt til en liten sånn sak som gjør at den
den hopes opp I kreftcellene og gir en mer selektiv virkning der. Det I hvert fall tanken. Der har vi en studie som pågår, og så har vi, som dere ser her nede, hvis dere ser det, så har vi flere på gang. Vi har en studie på gang I amyloidose. Første gang vi har en amyloidose-studie på gang I Norge. Og så har vi to tilbakefallstudier, begge I kombinasjon med daratumab, men på veldig forskjellig måte. Det ene en randomisert studie. Den andre studien skal prøve å finne ut om pasienter som ikke responderer på daratumab lenger, kan respondere hvis du kombinerer disse. Så melflufen, det ble oppdatert resultater på dette her I ASH, fra ASH I fjor, den amerikanske kongressen. Som dere ser det samme, nå kjenner dere waterfall-plottet. Så dere ser at det kanskje tilsvarende mengde som responderer, altså går nedover, men andelen som går forbi 50% en del lavere. Så den kanskje på 30% eller noe sånt. Så ikke på 60% sånn som den forrige var. Men fortsatt, et medikament, dette gitt tilsvarende til pasienter som har prøvd alt fra før. Så det også et lovende tillegg til det vi har. Tåles veldig godt, bortsett fra blodplatene. Det har vi problemer med. Det mange pasienter som må redusere og ta pause og kanskje må stoppe med behandlingen på grunn av blodplateproblemer. Så også det må vi se over tid hvor stort det problemet blir. Men jeg tror vi må også lære oss å doseredusere litt før på dette medikamentet. Men her sånne pasientcaser som alltid litt sånn proof of concept. Det noen sånne eksempler som alltid gjør at man tenker at dette medikamentet har noe for seg. Her en pasient som har fått... Her står det at han var gentleman at diagnosis. Jeg vet ikke hva han nå. Men han fikk I hvert fall... Først, han fikk thalidomid-transplantasjon, bortezomib-transplantasjon, lenalidomid. Så fikk han VTD og DCEP, som sånne tunge cellegiftregimer, som vi bruker veldig lite. Så fikk han et enda tyngre regime, som vi ikke bruker I hele tatt, pluss allotransplantasjon, altså fra en donor, som ganske uvanlig på immunomatose. Så fikk han tilbakefall, så fikk han erotuzumab, så fikk han pomdex og bortezomib, så fikk han daratumab, så fikk han noen sånne avanserte greier som ikke virket. Så fikk han, og da har du kommet bort her da, og så fikk han denne voldsomme økningen her, så fikk han melflufen, og så går det et år I mer eller mindre komplett respons. Så man vet aldri, altså. Noen medikamenter virker bedre på noen, noen medikamenter virker bedre på andre. Så det gjelder å på en måte prøve mest mulig forskjellige ting, tenker jeg, for å se hva som virker. Men samtidig, det må være en del av pasientene som har god effekt skal komme på markedet. Men jeg tror dette medikamentet kommer til å bli godkjent av FDA i løpet av neste halvåret, hvis jeg skulle gjette. Så har vi CAR-T-cellene, som de fleste har hørt om. Det heter også noe, det heter et kjempelangt navn, men de kaller det bare for ID-cell. Forkortelse for, det litt vanskelig å bruke det. Forkortelse for to veldig lange ord. Her resultatet fra den beste studien så langt, og med lengst oppfølgingstid, som viser at de pasientene som fikk de høyeste dosene, altså de adekvate dosene av CAR-T-celler, fikk en progresjonsfri overlevelse på et år. Så gjennomsnittlig hadde man et respons I et år. Dette jo helt ok. Ikke det man kanskje trodde engang. Men dette pasienter som igjen hadde fått alt. Og denne responsrate som var bortimot 100%, som bedre enn den der 60% jeg skrøyta I sted, men de varer ikke. Ser det ikke ut til. Om det blir et platå her at noen ikke får tilbakefall, det vet vi ikke enda. Men konsekvensen av dette blir at man har da prøvd å dytte denne behandlingen fram I linjen til pasienter som har fått mindre behandling. Så den studien vi skal åpne da definert for pasienter med 2-4 tidligere linjer som må ha prøvd. Ofte definerer man å ha prøvd alt som at man har prøvd IMID, protasonhemmer og daratumab. Men det ofte flere av dem. Eller, du må alle sammen, ofte har det vært flere, spesielt protasonhemmer da. Så det en loddtrekning. 2/3 får da denne BB2121, som det gamle navnet på det de nå kaller ID-cell.
mens en tredjedel får standardbehandling. Standardbehandling fritt valg for legen mellom tre regimer. Og da vil jeg anta at de fleste i Norge vil få daratumab pomalidomid dex, fordi det et veldig godt regime som vi ikke har lov å gi i Norge. Så, mens daravelke dex vil mange ha prøvd, eller kan i hvert fall få det senere, så det tror jeg ikke vi kommer til å prioritere. Ikke så mye blendex et alternativ også. Litt avhengig av hvor refraktær de for velkhet fra før. Så følges de opp, og så får man se hvordan det går. Denne studien hadde jeg håpet å si nå at det var åpen, men det bare rekker å vente på nå, etter at vi har ventet på en del andre instanser før. Så fikk jeg mail i dag om at vi skal få tilbake med den i løpet av uka. Og hvis rekker det å si at den nå godkjent, så den åpen. Så da det veldig kort tid til den kan inkludere sin første pasient. Ja. Og det var utgangspunktet var det... Kan du gjenta spørsmålet som kommer tidlig? Ja. Hun spurte om det var maks 4 tidligere behandlinger. Utgangspunktet var studien uten noe maks tidligere behandlinger. Så kom de dataen der som tyder på at de som har fått mange behandlinger tidligere kanskje ikke den gruppa som får den nytten man håper CAR-T-celler kan gi. Man håper jo at det skal være som med leukemi og lymfom, at det skal kurere en andre av pasientene. Så ser man at for de som har fått veldig mange linjer, så går ikke det. Så derfor begrenser man det så til å bli maks 4. Og det 4 tidligere linjebehandling som noen definisjoner på. Hva en linje? Og det skal man være litt nøye på og vite hvordan man skal telle når man skal ta pasienter inn i studiet. Og av og til så kan det være gunstig. Og av og til kan man være litt grann kreativ, for av og til så det litt tolkningsspørsmål, hva som en linje. Men i utgangspunktet så det et hvert nytt medikament du får, som ikke var planlagt når du startet, en ny linje. Den enkleste definisjonen. Så har vi også noe som veldig spennende. Det CAR-T-celler gjør, det at det er celler, nå har jeg gått inn på det, kanskje Goldschmidt gjør det, det jo celler som har blitt tatt ut av kroppen, blitt manipulert, fått på et protein som kjenner en kreftceller. Det samme som det der antistoffet fra, som jeg kalte Bella. Det samme som det kjenner, altså BCMA. Så de T-cellene som du har tatt ut av kroppen, manipulert og tatt tilbake, de angriper da alle cellene med det på overflaten. Men det tungvint. Du må ta pasienten inn, du må høste celler. De må sendes per dag til USA, der de må i lab og manipuleres, og det masse feilkilder. Kommer de tilbake, så må pasienten ha klart seg rimelig godt den 3-4 uken som har gått siden sist. Så det tungvint. Og her har vi et produkt som prøver å gjøre litt det samme. Det som heter BiTE. Bispecific T-cell engager betyr det. Uten at det så viktig. Det den gjør, det et lite protein som da binder sammen. I stedet for å ta ut T-cellene og manipulere det, så bare setter inn et lite protein som får T-cellene til å binde seg direkte til kreftcellene i kroppen. Og dette her medikamentet vil da være likt for alle pasienter. Så du kan ta det fra apoteket. Hvis vi får lov til å bruke det. Og så gir du det direkte til pasienten, uten å måtte gjøre noen ting med pasienten. Alle pasienter får akkurat samme medikamenter. Og da kan du starte behandling samme dag som pasienten kommer inn, i stedet for å ha 3, 4, 5, 6 ukers ventetid fra du vet om pasienten til du får tilbake disse CAR-T-cellene. Men ellers er prinsippet litt det samme. Man prøver å aktivere T-cellene, immuncellene, som pasienten har i kroppen, mot kreftcellene. Og den første som kom, AMG-420, har vist veldig gode resultater. Her er hver linje en pasient. Dette ligner litt på det plottet i sted, men det litt annerledes. Også her er M-komponenten 0 her, og hvis den streken går oppover, så øker pasienten. Hvis den går nedover, så kan du følge hver enkelt pasient bortover. Og så ut fra om de har stjerne eller sånn der lilla sekskant, så etter hvilken dose de har fått. Det de to høyeste dosene. Så at de aller, aller fleste pasientene, med ett unntak, den
den prikket til venstre der, gikk ned og hadde veldig god respons. Så dette også veldig, veldig spennende. Nå ble dette medikamentet trukket fra markedet, for dette var en kontinuerlig infusjon. Så du må gå med infusjon kontinuerlig, hele tiden. Så når de hadde bevist dette, så satsa de på sin etterfølger, som et medikament som gjør det samme, håper vi, men som bare injiseres en gang I uka. Og hvis den gjør det samme, gjenstår å se. Hvis ikke, så kanskje de må gå tilbake til dette. Så, siden dette var så suksess, så ville jo alle andre firmaer også lage sånne Byte. De får ikke lov å kalle Byte, da, fordi Byte har Amgen tatt patent på, det navnet. Men de må kalle det noe annet. Men det gjør akkurat det samme. Den fester myelomatosecellen til en immuncelle, aktiverer immuncellen mot den. Og det her da Novartis som skal ha en sånn, og denne studien åpnes da forhåpentligvis første kvartal neste år. Og da vi, hvis vi rask, så blir de første I verden som får dette medikamentet norsk. Vi selvfølgelig ikke de eneste som kan konkurrere om det, men vi med I første fase av dette. Forløpig har ingen mennesker fått dette her. Så vi blir helt de første. Men det noen mus som har fått det. Og de har hatt kjempegod respons. Så det de musene som ikke fikk, og det de musene som fikk. Og til og med apekatter har fått respons. Men de har ikke myelomatose, de bare ser at plasmacellene går ned, den røde her. Så dette blir veldig spennende. Så det en sånn historie om den ene storebroren som større enn den andre. Først hadde vi thalidomid. Og så var revlimid bedre. Og så pomalidomid bedre enn revlimid. Men nå kommer en som slår alle sammen I bakken. Den som heter iberdomid. Den neste generasjon imid. Men nå kaller de det ikke imid lenger. For det betyr immunmodulerende som de kalte det, fordi ingen ante hva som skjedde. Nå vet de I hvert fall hvilke proteiner virker på. Det noe som heter cereblon. Akkurat hva som skjer litt mer komplisert. Men, så nå kaller de det cereblon-modulerende medikament. Selvmod. Men dette medikamentet nytt, det tablettform, det virker på pasienter som har fått disse andre medikamentene fra før. Men det har ikke den fantastiske responsraten på 60, 70, 80, 90%. Den ligger der nye gode medikamenter gjør på rundt 30%. Men dette pasienter som refraktære for alt de har fått før, daratumumab, pomalidomid, blant annet. Så dette et nytt godt medikament. Vi har ikke vært med I tidligfasen her, men her kommer det en fase 3-studie I løpet av neste år, slutten av året, tenker jeg. Der man får prøve dette medikamentet loddtrukket mot noe som standardbehandling I dag. Akkurat hva det jeg faktisk ikke helt klar over enda. Så vil jo enda flere firmaer lage en sånn bite, det vil si noe som binder kreftceller, til en immuncelle. Men disse binder da til en helt annen immuncelle. NK-celle, ikke en T-celle. Så kan vi gå inn på forskjellene mellom dem. Men det forskjeller I hvert fall. Og dette vet vi ingenting om. Dette ikke prøvd I noen pasienter heller. Her prøver vi også å være med som blant de første som får prøve dette. Her ikke protokollen skrevet enda, så det kanskje ikke blir neste år engang. Men kanskje på slutten av året hvis vi heldige. Så, kanskje det mest spennende av alt. I hvert fall sånn for oss. Dette her da en gjeng pasienter, som dere ser. Som på disco. Nei. Det her noe basal labforsøk, det trenger ikke å si så mye om enda, men her pasienter som har fått injisert, altså ikke pasienter, unnskyld, mus, som har fått injisert myelomatoseceller, så ser man at de vokser. Her har de fått bortezomib, uten at det virker så godt. Her har de fått et nytt medikament, som en tablett, som solgt av et firma som heter Novartis, som det står der. Men Novartis aner ikke at det virker på myelomatose, og det en helt annen virkningsmekanisme enn den mekanismen som gjør at det virker på lungekreft, som de har patent på. Så faktisk så søkte OUS som patent på denne mekanismen I går, og den, vi får se da, men den angivelig så forskjellig at man kanskje får rettigheten til det, så man har vært I søk om OS som har fått lov å bruke det på myelomatosepasienter.
Så vi skal fortelle noen artister her I dag klokka 16:30 da. Det derfor jeg kan si det sånn her åpent. Så det jo litt spennende. Det ikke så ofte vi får være med på sånt I Oslo. Veldig bra for de som har gjort det her på labben selvfølgelig, som får patenter og sånn. Den studien håper vi starter. Der skal vi gjøre en studie, en klinisk studie selvfølgelig, oppfølgingsstudie til dette her I pasienter. Sen håper vi starter til våren. Den gjør vi sammen med en sveitsisk gruppe som også har vært med på dette. Så har det kommet noe som heter Selenexor. Har dere hørt om det? Lekk opp handen, alle som har hørt om Selenexor. Ja, det ikke helt alle enda. Selenexor ble godkjent av FDA, altså amerikanske legemiddelverket, nå I høst. Selenexor har litt samme profil som en del av de andre. Det har en sånn 20-30% responsrate, sammen med dexmetason I pasienter som har fått alt mulig rart fra før. Men det også prøvd ut I alle mulige slags kombinasjoner, med revlimid, med pomalidomid, med Velcade, med Kyprosimib, med Daratumab, med pomalidomid og Velcade. Dette medikamentet har vi nå prøvd på en pasient I Oslo. Det klart å få tak I medikamentet. Litt for tidlig å si noe om effektene. Og det kan virke eller ikke virke. Men det I hvert fall et tillegg som har kommet til verktøykassa. Dog litt vanskelig å ordne. Men det ikke umulig. Men studiemessig så har vi flere studier på gang på dette. Vi har søkt kardiofarm om to studier. To fase 1-studier, egentlig. En I første linje og en I tilbakefall. Det jo selvfølgelig prosesser som tar lang tid. Det helt sikkert ikke noe starting av de før 2021, hvis det blir noe I det hele tatt. Men så har vi også blitt spurt av kardiofarm til firmaen om å delta på to av deres studier. Og de nok mer aktuelle, og de vil komme I løpet av neste år, vil jeg anta. Så jeg går så mye inn på detaljene I det. Så til slutt, så kan vi... Jo, det bare en liten sak på at vi... Dette her Selenexor kombinert med Kyprosimib. Og nå kjenner dere disse plottene. Da ser dere at det veldig god respons I da 7 av de 9 pasientene som har fått I kombinasjon med Kyprosimib. Men det selvfølgelig veldig små tall. Så dette en hyggelig fyr fra Trondheim som en sånn myelomatoseforsker som kommer opp og... Dere kjenner jo Anders Våge som har pensjonert seg, selv om han driver på selvfølgelig med forskning og foredrag og sånn, men pensjonert seg fra klinikken, og han etterkommeren da. Eller ikke etterkommeren, men etterfølgeren. det vet jeg ingenting om I hvert fall. Han ligner litt. Samme sveis. Dette et forsøk som basert på også forskning I Norge, altså I Trondheim. Og her ser man I labben at hvis man, vi kan hoppe til musene egentlig. Her en mus som ikke får behandling. Her en mus som får hydroxychloroquine. Det noen som har brukt det her? Det som man tar for å hindre malaria. I hvert fall gjorde man det I en del land. Malariamedisin, kininmedisin. Og så har du de røde som får kyprosimib. Og så har du de blå som får både kyprosimib og hydroxychloroquine. Dette hvordan tumoren vokser. Så ser dere at det å gi dette gamle malariamedikamentet som koster 1 kroner tabletten, maks, gir en mye bedre effekt av kyprosimib. Så det skal vi gjøre en studie på da, og se om dette også kan være I mennesker, at du kan få bedre effekt av kyprosimib. Så den skal vi gjøre Oslo og Trondheim til sammen. Så oppsummert, sånn som det. Og nytt bilde av gruppa fra noen dager siden. Mangler noen. Mangler flere menn, blant annet. Ja. Ja. Så det var egentlig det jeg hadde, tror jeg. Ja, et spørsmål utenfor det. Når det gjelder behandling av disse skrevet. Hei, mitt navn René. Jeg lurer på, man må jo ha tilbakefall for å bli med I disse studiene. Og med den usikkerheten jeg føler av og til en usikkerhet jeg har ingen innflytelse på å kunne velge selv om jeg ikke har tilbakefall om jeg vil være med men så min angst da at den norske stat ikke godkjenner et medisin på en studie som har vært veldig bra og som da avsluttet når jeg får tilbakefall så det jeg som har egentlig på indirekte ikke har tatt ansvar for å kunne påvirke valget for det må jo dere gjøre og det skjønner jeg
Men det en relevant situasjon som dere også tenker på, eller det overdrevet fra min side? Jeg fikk med meg spørsmålet, egentlig. For det første, ja. I de aller fleste studier, tilbakefallsstudier, så må du ha progresjon for å kunne være med. For noen så kommer progresjonen lenge før man på en måte føler seg syk, og noen vil oppfatte før man trenger behandling. For andre så kommer den på en måte nesten etter at man føler seg syk. Men det mer uvanlig da. Men det kanskje vanlige problemet at det kommer ganske fort, og at du må ha progresjon, og så må du inn i studiene, og så må det på en måte gjøres en del ting som tar litt tid, tar noen uker, så kommer man litt sent i gang. Men problemet ditt at når du får progresjon på feil tidspunkt, når det ikke noen studie der, og sånn jeg forstod det. Ja. Ja, men du kan si, fra en studie er ferdig å inkludere, til resultatene i det hele tatt er tilgjengelig, og blir godkjent av noen i hele verden, så går det jo flere år. Det ikke sånn at, det en ganske lang avstand det. Så den diskusjonen som vi til enhver tid har med beslutningsforum, altså alle diskusjoner vi har hatt med beslutningsforum frem til nå, som ganske mange, ingen av de har studier som har pågått mens Milmotosesenteret har eksistert. Altså alle disse studiene var ferdige før vi i det hele tatt begynte med, i 2015 med å jobbe på denne måten. Så det et veldig langt gap. Det mange år mellom at en studie ferdig til at medikamentet eventuelt blir godkjent. Sånn at det blir på en måte litt kunstig å tenke at akkurat den skulle man rekke på en måte. Så den helt annen... Men på en måte måten jeg tenker på det på, det for det første, vi må prøve til enhver tid å ha studier til flest mulig situasjoner. At pasienter med ulike situasjoner kan passe inn i studiene for tilbakefall. Vi er ikke spesielt... Vi var gode på det for et halvt år siden, synes jeg. Men nå er vi skikkelig dårlige på tilbakefall. Og så neste år tror jeg det blir bedre igjen. Men studien var så kort at det et veldig tungt å opprettholde hele tiden mange studier. Fordi de kommer og går. Det andre er at vi og pasientene og blodkreftforeninger og økonomer må også jobbe litt med dette beslutningsforumssystemet, som har helt åpenbare svakheter. Det har så store svakheter at jeg skjønner nesten ikke at jeg får lov å eksistere sånn som det gjør. Og den største svakheten med det hele er at det finnes ingen korreksjon til det. Altså alle andre systemer i statlig forvaltning er sånn at det finnes en eller annen måte en slags korreksjon. Her er det noen som regner på det, og ingen kan bestride det de sier. Ingen kan ha motforestillinger mot det og bli hørt, og det finnes ingen ankemulighet. Det liksom et veldig rart system i en rettsstat at det sånn. Men alle andre sånne avgjørelser har systemer rundt seg for å passe på at de gjør riktig, men her er det ingen sånn system. Så det noe man som pasientorganisasjoner og blodkreftforening og pasienter med stemme må være med å snakke om. Altså. Ja. For per i dag så er situasjonen i Norge for melanomapasienter dårlig. Altså i forhold til hva som finnes i resten av Europa, så ser bort fra Østblokken, så er vi helt på bunnen. Altså. I starten så snakker du om tilgang på pasienter, egentlig det forskjell fra landsdel til landsdel. Kan dere gi et sentralt direktiv om at myelomatosepasienter må kanaliseres mot ditt senter? Altså, kunne det bidra til å få... Først tror jeg ikke direktivet er veien å gå. Og for andre så tror jeg ikke det heller trengs. Men jeg tror at oppmerksomheten og villigheten er egentlig ganske bra. Det er bare av og til litt mange involverte, der ikke alle er like oppmerksom på det. Så jeg tror at man lokalt kan lage systemer som kan ivareta dette. Og noen steder så er dette veldig godt fungerende, andre steder er det ikke det. Og så er det litt sammenheng med de stedene som kanskje har hatt litt trøbbel med å ha nok folk til enhver tid. At når du har for mye å gjøre, så er det vanskelig å tenke på alt. Det vi har lyst til å gjøre som et tilbud, ikke som et direktiv, det er at vi har tenkt å åpne... Jeg har sagt det her før, så det er grenser for mange ganger man kan si at man har tenkt å gjøre noe uten å gjøre det. Men jeg har i hvert fall tenkt på at vi skal åpne kanskje en sånn annen hver uke, så har vi en sånn telefonkonferanse med alle utenfra som har lyst til å ringe inn og diskutere pasienter.
og prøve å få en vane med at myelomatosepasienter noe som skal diskuteres I en gruppe. Ikke nødvendigvis alle pasienter, og ikke nødvendigvis I alle situasjoner, men at mange egentlig burde diskuteres. Og selv hos oss, så der jeg egentlig alltid vil bestemme, så når vi diskuterer gruppe, så kommer det alltid opp ting ikke jeg tenkte på, og fornuftige innvendinger og sånn. Og så får vi en gruppeavgjørelse som alltid, oftest, eller nesten alltid bedre og aldri dårligere. Og det tror jeg flere sykehus burde gjøre. Det var en aha-opplevelse for oss å se hva som skjedde når vi begynte med det. Og så har vi lyst til å bare ha det som et tilbud, og så se om det blir populært, at det kanskje sprer seg litt som på den måten. Mange andre land har samme type med gode erfaringer. Kan man få til et trygg fra pasientene på dette I det enkelte sykehus hvor pasienten blir behandlet? Fordi at Hvis man kunne få et trykk fra pasientene, så ville sykehusene kanskje blitt mer oppmerksom på det, de som da I liten grad det. Når man et pakkeforløp på behandlingen, kan det inkludere den type informasjon om at det foregår studier for de som får tilbakefall, slik at man får en ikke bare en informasjon om hva sykdommen men også hva som kan komme etter behandlingen? Ja, det siste først, pakkeforløpet jo ikke involvert på et tilbakefallsbehandling. Men du kan si, jeg tenker det to, hvis det sånn som det ofte at det en lege og en pasient som blir enig hva slags behandling som skal gis, så er det to stykker som kan stille seg spørsmålet, finnes det noen studier? Hvis pasienten spør om finnes det noen studier, så det ingen leger som ikke vet det, og som ikke vil formidle det, tenker jeg. Så hver uke sender vi ut en mail til alle som jobber med myelomatose I Helse Sør-Øst, pluss de fleste I resten av Norge, der vi får mer om studier. Så alle vet at det finnes masse studier hos oss. Men de kan godt glemme det I situasjoner, og de kan glemme å tenke på det, eller de bare har ikke tid. Mens pasienten sier, det noen studier? Så våkner de, da gjør de jo det. Så kan selvfølgelig legen gjøre det selv, det gjør de ofte også. Og så tror jeg man sikrer det enda mer hvis man har gruppediskusjoner, der minst en av de sannsynligvis vil huske på det. Ja, Tor Hjalmar Johannesen. Først en konstatering at blått blod ut fra bildene til Nina ikke sunt. Det andre mer seriøst. Selv går jeg på en kombinasjon av revlimid og kortison. Og jeg har reagert veldig. Spørsmålet egentlig bivirkninger. Fordi jeg reagerte veldig på den dexametasonen som tydeligvis inngår som et kombistoff I en god del av behandlingene. Og jeg fikk da en mulighet til å bytte den ut med et annet middel som heter medrol, som tydeligvis ikke var verifisert på samme måte, men som ikke har gitt noen bivirkninger for meg som jeg har merket I hvert fall, og som ligner på det andre, fordi kortison ved siden av at det spiser muskler så det mange som kan ha nok så forferdelige bivirkninger av de der. Så spørsmålet vil det gjøres, eller gjøres det noen studier hvor man har forskjellige varianter av dette kombistoffet som inngår I kortisonfamilien. Du sa bedrol, ikke sant? Jeg går på med. Jeg har byttet ut til med. Det ingen studie jeg kjent som prøver å se på en annen dexmetason. Vi brukte prednisolon før, men bruker det lite nå. Jeg tenker, det to det litt forskjellige ting. Det ene at jeg synes jo, man skal aldri, jeg skal aldri si aldri det, men skal sjelden stå på ting man har bivirkning av, I noe særlig grad. Men jeg synes det viktig å stå på noe. Så jeg synes, når man har bivirkninger, så veldig for at man trapper ned, så kan man, må man tåle bivirkninger mens man trapper ned. Hvis man ikke finner noen dose man kan tåle, så må man bare slutte. Og så det helt greit. Det sånn myelomatosebehandling Og så betyr det at man taper noe sannsynligvis I andre enn på hvor lenge effekten varer. Det gjør man helt sikkert. Men det kan det være verdt å ha det bra. Men utgangspunktet alltid å trappe ned etter du står på noe som du kan leve med. Det betyr ikke noe hvis ingen bivirkning, men noe du kan personlig være fornøyd med. Hvorvidt medrol bedre enn dexametason,
eller om det bare et dosespørsmål. Det kan jeg ikke si ut fra uten å vite mer om hva slags doser du har brukt. Men jeg tror ikke vi skal ta opp det så nøye heller. Medrol jo bare et annet kortison. Det har akkurat samme bivirkning av problemene I utgangspunktet. Men dexmetason veldig potent. Så om man kunne få det samme med å gå ned, eller om det litt forskjellig, jeg vet ikke. Men medrol ikke dokumentert I det hele tatt. Så, men jeg vil anta at effekten ganske den samme, egentlig. Jeg har ikke noe bedre svar enn det. Men det aller beste svaret at man har funnet en løsning med å fortsatt gi deg et kortison som har effekt på sykdommen og som ikke gir deg plager. Det jo en bra konklusjon. Ingen studier på medrol som vet det bekjent. Ja. Da tror jeg vi har vært igjennom mye klinisk forskning og en del hva du kaller basalforskning. Det jo interessant det dere begynner med der også. Og den forskningen skjer jo både på NTNU og på Radiumhospitalet. Så det... Og Rikshospitalet. Og Rikshospitalet, ja. Jeg vet du har din egen lille zoologiske hage der. Ja, nå, det har jeg ikke. Det den det. Det den. Uansett, tusen takk for den jobben dere gjør. Tusen takk for en kjempeinnsats. Og utfordringen om å følge opp I forhold til myndighetene, den tar vi ombord. Det bare cirka 14 dager siden vi skrev til Høie nettopp om de spørsmålene. Dette med muligheter for appell, dette med mulighet for lovgivning, dette med mulighet for å legge om hele godkjenningssystemet. Så vi der, og vi følger opp både med det og andre politiske grupper. Blant annet helsekomiteen på Stortinget. Så uansett, jeg vil bare si tusen takk for den innsatsen du og ditt team bak meg her gjør. Og takk for presentasjonen. Og da skal vi opp og snakke sammen med Slørdal I Trondheim om noen dager og videre til Tromsø. Så takk for at du med på hele ruta. Da, takk selv. Takk.